It's a hard knock life for us. It's a hard knock life for us. That a treat that we get to. That a kiss that we get to. It's a hard knock life. Var det ikke noe sånn at det var sånn fem forskjellige behov mennesker har? Hallo! Hei! Kom inn! Ja, i det siste så har jeg hatt litt sånn hjemlengsel. Ja, ok. Men hva er det du gjør på kvelden og sånt nå? Jeg pleier å jobbe med lekser og være litt liksom sosial. Er det unormalt å ha hjemmelekser? Nei, det tror jeg faktisk alle som flytter på hybel opplever. For det er jo en overgang, og det er jo familien som regel er deg nærmest. Så det tror jeg er veldig vanlig. Jeg hører i hvert fall veldig ofte om det.